heter Andrea. Jeg fra Oslo. Jeg studerer matvitenskap, første år master her på NMBU. Vi tar et fag som heter fermenteringsmikrobiologi. Så I dag så ser vi på melkesyrebakterier som brukes I fermentert mat. Studentmiljøet på oss kjent for å være veldig, veldig bra. Så for de som bor her, de har det helt fantastisk. Hvis du vurderer å søke på NMBU, så anbefaler jeg det på det sterkeste.